God morgen, god morgen. Det er blitt onsdag. I dag så skal vi ha pinnekjøtt. Det skal vi servere klokka 7 i kveld. Og Paco og kona kommer på besøk. Det tar 12 timer å steke pinnekjøtt, så derfor så har jeg stått opp så tidlig. Pinnekjøtt har stått i ovnen i mest en time allerede. Det skal bli enormt kjekt. Vi får se om det ikke kommer en video av det også litt senere. For ha det riktig bra, alle mine venner her på Telly.